Nå skal vi på skitur. Vi har med telt og primus, spader og ski selvfølgelig. Men vi har noen utfordringer. It would be very nice to learn how to use this. I hope not to fall a lot. There. I'm ready. Yes. Nå skal vi ha basistrening. Styrke, balanse. Barn skal ikke trene med vekter. Og derfor skal vi trene styrke gjennom lek. Jeg er tre, og hun er troll. Nei, det er aldri. Og åpen. Dumt. Opp nå. Der, ja. Strekk ut, kom igjen. Her har vi buldrestjerna. Her har vi buldrestoppen. Det gir buldring. Bra nybegynnernivå. Til avansert viderekommende. Når du kommer opp til toppen, så er det en kortslinge der, som du først kobler tauet til. Her har vi vegg som er høyere. Da trenger vi tau for tausikret klatring. Det første du lærer når du klatrer, det er sikring. Og når du først har lært det, så sitter det i fingrene. Kom igjen! Nå kommer vi til en bakke, så dette blir morsomt. And then you go up like this. It's easier. I want to try like this. Oh, 500 euros. Oh man, it's difficult. Yes. Da er vi her på Tveiten skole, hvor vi bruker et akselerometer til å måle aktiviteten til elevene, samtidig som vi gjennom observasjon ser på hvordan læreren organiserer undervisningen. Så bruker vi disse dataene til vår bacheloroppgave. Hei alle sammen! Hei! Nå skal vi snart ut på vannet. Hva var det? Ta det en gang til! Nå skal vi padle kano! Man skal holde en åre, så man holder med håndflata der, og den andre hånden er rundt her nede. Nå har vi strammet opp linene bak her, og elevene skal lære om samarbeid. De skal passere hverandre på linene. Nice. Nå har vi satt opp live, og vi har også tent bål. Noen sitter og spiser, og andre leker rundt i snøen. It's cold. It's cold, yeah. Jeg valgte å gå på denne linjen fordi jeg liker å være aktiv, og det er en veldig aktiv linje. Det er jo en utdannelse vi prøver å få, så etter tre år så har jeg hvertfall planer om å bli lærer på idrettsfag, videregående for eksempel, eller folkehøyskole. Eller hva, Bjørn? The other way.